Hei du, i dag det søndag, og det tid for en liten filmsnutt. Jeg på vei til Florø, akkurat fått på henger og reist hjemmefra. Så, det tanker diesel innom på terminalen, lastet litt mer og spyler fullfart av bilen, og så det gårde til Florø. En liten kort en i dag. Helt greit på en søndag. Ja, ellers så har vi fått på litt pønt på bilen i dag. Fått litt hjelp fra fruen og klistret på litt grann. Og så rutene her og det i hele tatt. Det har vært en fin helg. Så jeg har stort sett bare putlet med bilen. Rett og slett. Så det
søndags ettermiddag. En begivenhetsløs dag egentlig. Jeg hadde en liten luftlekkasje som viste seg å være ganske stor. Så jeg var innom på verkstedet og fikk fikse den. Jeg startet jo dagen i Florø. Og nå er jeg på Frekhaug, så skal jeg ut til Mongstad. Så skal jeg losse der i morgen tidlig. Og så er det lasting på Mongstad igjen. Så vidt meg bekjent, så var det opp igjen til Florø. Så sånn går nå dagene. Så da. Så det var et høyt kolli der som, jeg tror det var 390 høyt. Ja, det er jo koselass. Så får vi se hva andre de skal ha på meg. Men nå er det ut til Mongstad. Takk vel. Kanskje litt trucking-simulator i dag. Oi. Tirsdagsmorgen. Jeg er på Mongstad. Og nå har jeg lastet da en fatbasket og et kolli på 11, nesten 12 tonn. Så det er 390 høyt. Så det er videre til Florø. Men først så må jeg ha på en fatbasket til. Så er vi good to go. Her borte står Morten. Med denne lange rakkeren. Venter på å få lossa. Vi må ha kran og greier. Det er nå en helt vanlig dag. Da, ferdig lastet. Good to go. Stopper på Maros, tar en liten stroppesjekk. Så skal dere få se litt. Oi, oi, oi. Da blir det bra. Jeg må klare å finne en plass å henge dere da.